79% av arbeidstakerne i Norge vet ikke hva de vil få i pensjon. Men samtidig tror 77% at de vil få god nok økonomi som pensjonister til å få dekket sine behov og ønsker. Lov om tjenestepensjon har gjort at alle bedrifter med ansatte må ha tjenestepensjon. Men for svært mange arbeidstakere vil utbetalingene fra tjenestepensjonene bli et svært beskjedent bidrag til pensjonisttilværelsen. Omlag 50% av alle arbeidstakere i Norge har kun den lovpålagte minimumsordningen, og konsekvensen for denne gruppen er at de må være forberedt på at inntekten vil halveres som pensjonister. Kjenner du din pensjonsordning via arbeidsgiver? Og har du satt deg inn i hva du kan gjøre selv for å påvirke din pensjon? Offentlig tjenestepensjon, kommune og stat gir arbeidstakere med full opptjening 66% av lønn ved sluttidspunktet. For å få denne ytelsen betaler arbeidstakeren 2% av sin lønn hver måned i pensjonsinnskudd, mens arbeidsgiveren betaler den største andelen. For arbeidstakere i privat næringsliv er det nesten utelukkende innskuddsbaserte ordninger, der bedriften setter inn en prosentvis andel av lønnen på en pensjonskonto. Om du er offentlig ansatt, er altså pensjonsutbetalingen forutsigbar. 66% av sluttlønn, forutsatt at du har full opptjening. Dette betyr at om du er i denne gruppen, er det enkelt å beregne fremtidig pensjonsutbetaling og ditt behov for egen sparing. Frem til 2006 var det bare om lag 50% av arbeidstakerne i privat sektor som hadde tjenestepensjon. Tjenestepensjon ble lovpålagt fra 2006, og innskuddssatser og grenser oppdatert i 2014, som bedriftene må tilpasse seg innen 1. januar 2017. Den lovpålagte minimumsordningen for tjenestepensjon er uendret. Innskuddsbasert pensjon med innskudd på 2% av lønn fra 1 til 12G. For tjenestepensjon utover minimum er det endringer i grenser for beregningsgrunnlag og satser. Beregningsgrunnlaget kan nå være fra første krone, og maksimalsatsen økes til 7%. I tillegg kan det spares inntil 18,1% av lønn mellom 7,1G og 12G. Årsaken til dette tillegget fra 7,1G er at folketrygden ikke gir alderspensjonsopptjening for lønn over 7G. Innskuddspensjon er i 2016 den dominerende formen for tjenestepensjon i privat sektor, men om lag 50% av arbeidstakerne har minimumsordning, 2%. Det betyr at med en årslønn på 500 000 vil man med minimumsordning kun få et årlig innskudd på 8150 kroner fra arbeidsgiver. Kun 10% av arbeidstakerne har gjort endringer i sin spareprofil på innskuddspensjon, og de går dermed glipp av den mulige meravkastningen de kunne fått med å øke risikoen. En annen egenskap ved innskuddsbasert tjenestepensjon som du bør være kjent med, er at du må selv bestemme over hvor mange år utbetalingen skal fordeles. Minste utbetalingstid er 10 år, og pensjonen må minimum utbetales frem til du er 77 år. Dette betyr at i alle beregninger av tjenestepensjon stopper utbetalingene ved 77 år, og du må da klare deg med pensjon fra folketrygden og egen sparing. Når vi setter dette sammen med endringene i folketrygden, og at det faktum at vi forventes å leve lenger, og vi dermed får flere år som pensjonist, gjør at det viktigste du kan gjøre for å påvirke egen pensjon, er å komme i gang med egen sparing.